I denne videoen skal vi jobbe med dette bildet her. Dette bildet tatt i studio. Og la oss si at du har tatt et bilde i et studio, og du sender dette bildet her til en kunde eller noe sånt som det. Og denne kunden her forteller deg, ok, jeg liker bildet, men er det mulig å forandre fargen på bakgrunnen? Kanskje gjøre det en annen type farge eller et eller annet, for det sånn som bildet ser ut nå, så er det litt kjedelig. Og da kan du selvfølgelig si ja, ingen problem. Og med andre ord, det vi skal gjøre i denne videoen her, det rett og slett å markere bakgrunnen. Og da går jeg ned, sørger for at automaskering er slått på, og deretter velger jeg en farge, fargen blå, for den er litt annerledes enn denne, så det lett å se. Og da dobbeltsjekker jeg flyt, vi tar flyt opp til 100% denne gangen, så vi slipper å male 1 million ganger. Og så begynner jeg bare med å male. Og det du kommer til å se nå, fordi at bakgrunnen er ganske lik farge som disse her firkantene, så kommer Camera Raw til å være litt usikker mange steder på hvordan den skal gripe dette fatt. Men det gjør ingenting, for at vi skal gå over etterpå og justere litt og trekke litt ifra, sånn at det blir perfekt. Og nå ser du der på munnen, så gikk vi litt langt inn. Igjen, det gjør ingen verdens ting. Vi skal gå inn etterpå og fjerne der det ble feil. Sånn. Da er vi i mål sånn sett. Jeg går til fjern og begynner å prøve å fjerne markeringen fra steder han ikke skal være. Sånn. Bare dobbeltklikker jeg mange ganger. Skal vi se. Og da tror jeg vi har gjort en godt stykke arbeid. Jeg må ta og zoome inn her. K på tastaturet. Og før jeg begynner å gjøre noe som helst, så må jeg aktivere endringen. Og så må jeg være på legg til. Og da maler jeg dette området her. Og det gikk jo litt dårlig som du ser. Fjern. Gjør størrelsen enda litt mindre. Så fjerner jeg markeringen. Og hvis du virkelig har lyst til å være nøye, så zoomer du rett og slett inn, sånn som jeg har gjort nå, for å gjøre en perfekt justering. Men da er jeg fornøyd. Dobbeltklikker på håndverktøyet for å ta meg til tilpasning til visning. Deretter aktiverer jeg justeringspensel igjen. Trykker en gang for å aktivere denne endringen, så fjerner jeg maskering. Og nå har jeg lyst til å legge til en farge. Da går jeg til farge her. Og så skal vi se. Du har lyst til å finne en farge som på en måte... Ja, rød kunne vært litt kul. Da er det samme type farge på skjorten som på bakgrunnen. Men kanskje en farge som er litt... Altså som er litt i... Litt komplementær til den fargen på skjorten. Og så legger jeg til litt metning. Og da tror jeg egentlig jeg er fornøyd. V på tastaturet for å fjerne pensel, og P på tastaturet. Før, etter. Og det som er litt kult med dette her, er at du bare kan gå rett inn. Bare aktiver den først. Og så kan du tilpasse fargen akkurat sånn som du vil. Og, ja, det var alt i denne videoen her. Vi fortsetter i neste video.